Hvert år sendes 2 millioner norske sauer på beite. 120 000 av dem kommer aldri tilbake. De fleste av dem er lam. Det er for store tap i norsk husdyrhold, spesielt i beite. Og det er klart at hvis vi kan bruke elektronisk sporing, elektroniske gjetervirkemidler for å redusere tap, så er det et viktig mål med ordninga. Nå er det ikke lenger denne bjella bonden bruker for å finne sauen på beite, men heller denne. En radiobjelle med SIM-kort og GPS sender signaler via Telenors mobilnett, så bonden kan følge sauens bevegelser fra PC-en sin. Vi får jo et mer effektivt tilsyn nå, fordi vi reiser dit dyra er, og ikke dit vi tror de er. Regjeringen har i flere år subsidiert radiobjeller, og i år dobles antall sauer med bjelle fra 10.000 til 20.000. Erfaringene så langt er at flere sauer med bjelle vender hjem. Nei, vi har hatt veldig positive erfaringer. For at vi har klart å finne syke dyr på beite som vi har kunnet ta hjem og behandle, i stedet for at de skal havne på tapsstatistikken. For sauebonde Marianne Aas er radiobjella et viktig verktøy. Det er altså en sensor i radiobjella som sier fra hvis den ikke har rørt seg. Og da får vi et varsel om det, med koordinatene, slik at vi kan slå inn på GPS-en og finne dyret raskt. Det andre som er et viktig utfordring er jo rovdyrtapet. Det er helt klart at en på det viset også får en bedre dokumentasjon av tap når en kan finne kadaver tidligere, som en har mulighet til gjennom bruk av disse elektroniske bjellene. Telenor eier 50% av Telespor, som har utviklet radiobjella. Siden flest lam går tapt, skal Telespor i år teste ut GPS-noder på lammene. De sender signal via Søyas radiobjelle. Hele teknologien utvikler seg jo i takt med mobilteknologien. Så kan vi også tenke oss at radiobjella kan varsle temperatur, kan få for eksempel pulsmålinger, som gjør at man kan få en bedre og tryggere varsling om noe som er galt. Vi tar i bruk ny teknologi i norsk landbruk. Dette er ny teknologi, vi gjør det på mange områder. Det bidrar i hele tatt til å drive næringen og landbruket framover.